Vi er 160 stykker I Gellman Kisse, og vi hjelper kundene våre å få viljen sin. Det lov å ha en vilje, og det lov å slåss for sine interesser. Og vi hjelper dem med den kampen. Og vårt viktigste verktøy, det kommunikasjon. I Gellman Kisse vi stolte over å være et kommunikasjonsbyrå, og så sier vi at kreativitet kommunikasjonens hjerte. For meg ledelse å få mennesker til å prestere sammen. Jeg stiller kravene, og jeg forsøker å få teamet til å prestere bedre I dag enn de gjorde I går. Det jo så mye diskusjon rundt hva den nye oljen. Den nye oljen ikke en ny bransje. Den nye oljen mennesker og talenter. Det det som 85% av nasjonalformuen vår. Og her I Gellman Kisse så kan vi ansette mange av de aller dyktigste. Mange av dem unge talenter, og jeg sier alltid til mine gamle venner, når de uttrykker at alt var bedre før, så sier jeg, men da har dere ikke møtt dagens ungdom. De så flinke, og de så seriøse. Så min enkelt ungdom blir jo en tragedie når jeg sammenligner med de unge menneskene som jobber I Gellman Kisse I dag. Det jeg stolt av ved Gellman Kisse, at vi har klart å bygge det største kommunikasjonsbyrået I Skandinavia. Og grunnen til at vi blitt størst, at vi I 27 år har kunnet rekruttere de beste folkene. Og det gjør vi fortsatt. Hvis ikke, hadde vi aldri kommet dit vi